Men gjennom årene har man stadig prøvd ut nye konsertlokaler. Og spesielt under årets festival hadde man valgt flere nye spillesteder, blant dem Kulturkirken Jakob, der det var både ny musikkonsert med Oslo Sinfonietta, og senere på mandagskvelden jazzkonsert med en av våre ledende unge saksofonister, Håkon Kornstad og hans kvartett. De spiller på orgel, cembalo, bass og trommer. Med to konserter tett på hverandre i samme lokale, så er det viktig at rigging og all logistikk er nøye planlagt. Og her fungerte det perfekt, og en fullsatt kirke kunne glede seg til en kveld med overraskelser. Håkon Kornstad er ikke bare en fremragende jazz-saksofonist. I vår tok han sin mastereksamen ved Operahøgskolen, og det skjedde bare få år etter at han faktisk var i operaen for aller første gang. Jeg ble interessert i opera når jeg ble tatt med på Metropolitan i New York. Og det var i 2009, det var første gang jeg var i operaen. Og det var jo helt storslagent. Cavalleria Rusticana og Pagliacci og masse hester på scenen og diamanter i publikum og svære lysekroner og digert orkester og fantastiske sangere. Så jeg var bare blåst av banen. Og så gikk det masse tilfeldigheter i rekke og rad, og så plutselig så sto jeg i et sangstudio hos en pensjonert sopran på Upper West Side og begynte å gjøre øvelser med henne og ta time med henne. Og så sa hun at «You can be a singer if you want to!» Så tenkte jeg at det må jeg jo prøve. Og følte meg som 16 år igjen, at jeg hadde helt funnet noe nytt. Det at jeg begynte å sysle med opera gjorde jo at jeg fikk tilgang på et helt fantastisk repertoar, ikke sant? Og det var så kult å kunne gå inn i det repertoaret og hente ut praktverk etter praktverk, og til og med kanskje etter hvert klare å synge det også. Så her er det på en måte det er to parallelle ting. Det ene er jo meg som sanger, at jeg trenger å jobbe som sanger med teknikken for å få til å synge disse vakre ariene. Så jeg har veldig lyst til å synge dem så operatisk og riktig, hva man skal si da, som mulig. Men samtidig så gir det at jeg trekker det inn i min egen verden, i jazzverden da, meg kanskje mer mulighet til å føle meg friere på en eller annen måte.
Fra unge og spennende musikere i Jakob Kirke går turen til Oslo.